President. Det er ikkje vanskeleg å forstå forslagsstillarane sin utålmodigheit med å få fortgang i dette prosjektet. Komiteen har med sjølvsyn sett dei prosjekta som er ønska i Møre og Romsdal, og dette er eitt av dei. Samtidig er det krevjande for Stortinget å ta stilling til sånne enkeltprosjekt, parallelt med at Nasjonal transportplan no er under revidering, og Stortinget bør vere varsom med å gå inn i enkeltforslag utan å ha heilskapen med oss, om det då ikkje er heilt spesielle forhold som har gjort at det fortjener Stortinget sin merksemd. Derfor så kjem Høgre til å stemme mot dette framlegget i dag. Likevel, president, me skal bygge landet for framtidige generasjonar, og skal vi syte for at næringslivet får gode rammevilkår, så er det utelukkende sånn at infrastruktur er en av de topp tre sakene som næringslivet løfter når vi spør hva som skal til for å skape de gode rammevilkår for næringsliv og fremtidige arbeidsplasser. Derfor er det bra at FRP stadig løfter fram viktige prosjekt, men den store diskusjonen og prioriteringene bør altså skje i rullering av Nasjonal transportplan. Då har vi det faglige grunnlaget på plass og fagetatene sine vurderinger med oss, president.